utgangspunktet mitt er det samme som ditt. Jeg har en butterdeig. Den er forstekt, så den ligger i en sånn form med litt kant på. Ikke så veldig høyt, for det bør ikke være så innmari mye fyll. Og så har jeg da creme fraiche i en bolle her sånn. Og jeg skal ha i et par egg, som gjør at du får en base av juiciness. Når den er slått sammen, skal jeg også ha i litt urter. Jeg bruker basilikum og estragon. Og jeg har også i litt asparges som jeg har hakket opp, så jeg får litt biter i denne eggestanden også. Det gjør det veldig godt faktisk, for det blir litt mer konsistens. Dette tar jeg nå og heller over i formen. Og som sagt, det skal ikke være så innmari mye. Det skal bare være sånn fin, tynt, lite lag. Og så tar jeg da aspargesene mine. Og de er kuttet til sånn at de passer formen ganske fint. Og for å gi dette her et skikkelig løft, skal vi også ha i litt chèvre. Og det er, du kan bruke hvilken chèvre du ønsker, men små klumper av det litt sånn innimellom. Det vil også gi et veldig løft til denne lille terten, som det faktisk skal bli. Og der, Per, der har du utgangspunktet, og det kan stekes i forvarmet om 150 grader til eggestammen har satt seg, og den er fin og gyllen på toppen, og da har du en aspargesterte som er saftig og har ordentlig schwung.